Ja, flott innsats altså av Martin Iversen så langt. Martin Skanke, han en sammensatt mann. Sint, men også utrolig snill og menneskelig. 13 år gamle Kyrre Hansen fra Tranby ble kreftsyk i fjor, men nå frisk og fikk i helgen møte sitt store idol. Endelig skal Kyrres store drøm gå i oppfyllelse. Jo, visst har han sett Martin på Lyngås før, men alltid på lang avstand. Det store sportsidolet rett rundt hjørnet. Og så var det gjort. Kyrre og Martin kommer til å følge hverandre hele helgen. Det tar ikke lange tiden før det gule fartsfantomet settes fram for inspeksjon og for nærmere innvielse. Når jeg skal starte, så slår jeg på bensinpumpe. En. Og her. På med tenninga. Det Støtteforeningen for kreftforskning som har ordnet avtale med rallycrosskongen. Det ikke tilfeldig at det Kyrre som får en drømmehelg. Det jo fordi at akkurat Kyrre var en gutt som har vært igjennom veldig mye tøft og hatt veldig mye vondt, så akkurat han var det veldig hyggelig å få lov å gi denne drømmen. Det begynte i februar i fjor, da jeg oppdaget det da. Og jeg tok noe røntgen og sånn først, og en biopsi, da, en operasjon, og begynte med cellegift etter 2 uker. Ja. Hva kalles den diagnosen du har fått? Ewing-sarkom. Sjeldent? Ja, den veldig sjelden. 9 tilfeller av barn i Norge per år. Hvordan føler Kyrre Hansen seg akkurat nå da? Veldig bra. Martin synes Kyrre en usedvanlig positiv gutt, som har gjennomlevd noe de færreste forstår hva er. Og jeg tror nok når du har vært såpass syk som han, så får du nok kanskje en litt annen livsinnstilling, at du fryder deg over hver eneste små ting som hender. At vi ikke tar alle ting for gitt. Det nesten gitt at vi skal få trafikkork innover Drammensveien, at alt annet sånt. Jeg håper å si, jeg tror nok når du har vært så illa ute å kjøre som han, så kan til og med en trafikkork kan bli litt moro av og til, og se hvor hissig folk blir, og sånne ting, liksom, hvor naboer skjeller på hverandre. Skanke sier han har et avslappet forhold til liv og død, men ikke fordi han kjører fort. Jeg håper på å si, jeg kan jo være litt rampet og frekk og si forskjellen på at vi ble født eller landet som en våt flekk på lakene, den jo forsvinnende liten, så det. Men når vi nå først er her, så må vi prøve å gjøre det best ut av situasjonen, så det jo. Det skal bli en koselig helg, Kyrre. Hva gleder du deg aller mest til? Jeg vet ikke. Det ganske mye, tror jeg. Skal vi kunne by Kyrre på noe i løpet av helga her? Ja, jeg har jo telt der oppe, og litt mat må vi kunne by, og som jeg sa det, jeg har jo også fått en ny sponsor i Max, så det er ikke noe problem. Vi må kunne finne en flaske lettøl til han også, om vi kan. Ja, det var Martin og Kyrre det, og dette innslaget det var laget av TV Buskerud.